og velkommen til POP. Utrolig kult at akkurat du og dere nok en gang har sveipet innom en av POP sine videoer. Stikkord for denne videoen her, det søtt og sleit. Så du bør følge med videre. Nå det nemlig tid for... I forrige video så fiksa jeg studio mitt og malte på disse fine sittekassene her. Mens i dagens video så tenkte jeg at vi skal gjøre noe litt mindre fornuftig, for jeg har nemlig hatt litt sånn dillo på å sjekke ut videoer som handler om det å snike med seg godteri på steder man ikke burde. Som for eksempel på skolen og på håndballtreningen og sånne ting som det. Jeg for min del, jeg jo voksen, så jeg kan spise godteri til frokost og middag og kveld som jeg vil. ja. Men det jo ikke alt man har lov til som like lurt. Men det skal vi ikke bry oss om i dag. For nå skal jeg nemlig lære dere to ganske kule godteritriks som dere kan ta med dere til skolen. Som mange vet, så jeg over gjennomsnittet glad i armbånd. Derfor ble jeg så utrolig glad når jeg fant ut hvordan jeg kunne lage et ganske så kult godteriarmbånd. Ok, følg med nå. Det du trenger fargerikt godteri, gjerne Skittles. Du trenger en saks, en sikkerhetsnål, nål og tråd og smykkelås. Nå skal vi altså starte med å lage masse små hål i skittelsene. Det er ganske greit å velge seg masse forskjellige farger. Jeg liker å bruke en sikkerhetsnål, for da det ikke så lett å stikke seg og få vondt i fingeren. Så må du holde godt fast på skittelsen, sånn at den ikke brekker. Så lager vi rett og slett et lite hål. Sånn skal vi gjøre på ganske mange skittels. Til vi har nok til et armbånd. En ting som man bør huske på, det at det veldig viktig å treffe midt inn i skittelsen, sånn at man får et jevnt og fint armbånd. Da tror jeg at jeg har skaffet meg nok perler, så da det på tide å finne frem nål og tråd, saks og smykkelås. Da må vi rett og slett bare måle opp så vi har godt med tråd når vi skal lage armbåndet. Tråden på nåla. Der. Smykkelåsen den består av to deler. Så jeg starter med å feste tråden i den runde delen. Så skal vi prøve å feste denne her helt til slutt. Supert! Nå kan vi rett og slett bare starte med å tre på masse forskjellige perler. Det kan være veldig lurt å bruke en tynn og spiss nål til dette her, for at det skal gå godt igjennom godteriet, men pass på at man ikke stikker seg, for det veldig lett å gjøre. Sånn, da tror jeg at jeg skal sjekke om jeg har nok perler på snoren min. Det blir omtrent ganske så bra det der. Skal vi rett og slett bare feste først, ta med en knute her, sånn at den holder seg. Sånn, da var armene ferdig, så nå skal jeg bare se om jeg kan feste låsen. Skal vi ta det på, så kan vi se hvordan det ser ut. Sånn. Ruller jeg det forsiktig på her. Kult! Jeg synes disse fargene så stilige. Gi meg godteri, ellers så sladrer jeg. Ja, folkens, det kan være ganske så lurt å dele dette godteriet her, eller armbåndet med klassevennene sine. For det ikke alle sladrehanker som det like lett å knipse vekk som du der. Du skal få et lite godteritips til, for du har kanskje en lillebror eller en lillesøster som veldig glad i å spise sånn som dette. Pass på at dere ikke kaster posen etterpå. Den kan nemlig brukes ganske så snart. Det du trenger en tom smoothiepose, litt sjokolade, en pose, et sugerør, en saks, litt fløte, to skåler og en skje, og til slutt litt glovarmt vatten. Det du starter med rett og slett å smelte sjokolade. Og da trenger du en stor skål og en liten skål. Vi skal smelte sjokoladen i et varmt vannbad. Pass på å ha glovarmt vatten her. Så
Skal se, kanskje jeg tok litt mye vann oppi nå. Hiv meg oppi masse deilig sjokolade. Som jeg skal smelte opp i skålen her. Vi tar opp i fløte, rett og slett fordi vi ikke vil at sjokoladen skal stivne. Denne sjokoladen, flytende sjokoladen, skal vi nemlig ta opp i smoothieposen. Men da kan den ikke stivne, for da klarer vi ikke å få den ut. Men har vi godt med fløte oppi, så blir det sånn deilig, myk og flytende sjokolade. Som blir litt sånn seig og god, som vi kan ha oppi smoothiepakken. Sånn, nå skal den bare få lov til å stå der litt og smelte. Så vi rører oppi den etterpå. Woo! Mens sjokoladen smelter, så skal vi lage en hjemmelagt liten trakt. Og da trenger vi en pose og et lite sugerør. Så klipper vi av en liten tapp her i enden. Som vi skal stikke gjennom posen. Og grunnen til det er at denne tuten her er jo ganske liten. Så det er ikke så lett å få sjokoladen oppi, hvis ikke. Men vi lager stikket forsiktig ut her på siden. Nå må vi passe på at posen ikke liksom blir ødelagt mens vi gjør det. For da vil sjokoladen renne ut forbi. Sånn. Der er du! Når sjokoladen har smeltet, så skal vi putte den oppi her. Og overføre sjokoladen oppi denne her. Da har sjokoladen smeltet. Det er en sånn deilig, seig sjokolademasse. Så nå skal vi prøve å se om vi klarer å få denne sjokoladen over i posen her. Nå ser det veldig rennende ut, men denne vil bli litt sånn seig og god etter hvert. Bare putt den oppi sånn, og så spruter vi ned i. Det tror jeg rett og slett er fullt oppi sjokoladesmoothie-pakken min. Sånn, da skal vi bare tørke litt av den. Og skjule sporene våre. Dersom du tar med deg denne her på skolen, så er det ingen som vil mistenke at du har sjokolade oppi her. Og er det noen som spør, så kan du bare si at nei, nei, denne her er lillebror eller lillesøster sin. Så kan du drive og sutte på den i smug. Har dere også noen spennende godteritriks? Da synes jeg dere skal lage en video. Film hele prosessen, og så sender dere videoen til meg, så kan vi her i Pop sjekke ut akkurat din video. Bruk denne e-postadressen her, eller lag en TikTok-video, Instagram-video, men da må du bare huske å hashtagge videoen din med nettopp pophacks. Ok, jeg er også veldig interessert i å høre hva dere synes jeg bør mekke neste gang, så bruk kommentarfeltet, folkens, og gi meg tips og triks og masse moro. Vi snakkes, folkens! Hallo!